Daniel Haddal her, og velkommen til denne talen, hvor jeg skal snakke videre om Den Hellige Ånd. Hvem Den Hellige Ånd er, hvordan vi kan bli fylt opp med Den Hellige Ånd, og bare få enda mer øynene opp for hvem han er som en person i dag. Hvis vi ser sammen her i Lukas evangeliet, kapittel 24, vers 49, så kan vi se hva Jesus sier til disiplene. Dette er etter at Jesus har blitt hengt på korset, etter oppstandelsen, etter at han stod opp igjen. Og så kom han tilbake til disiplene, og så snakket han med dem. Og da sier han det her: «Se, jeg sender min fars løfte over dere, men vent i byen Jerusalem, til dere blir ikledd kraft fra det høye.» Så det her er altså det fars løfte. Hvordan løfte var det? Det var et løfte fra Gud far om Den Hellige Ånd som skulle komme. Og disiplene skulle vente i Jerusalem til de ble ikledd med kraft fra det høye. Så står det videre også her: «Han førte dem ut like til Betania, og han løftet hendene sine og velsignet dem. Mens han velsignet dem, skjedde det at han ble skilt fra dem og løftet opp til himmelen. De falt ned og tilba han, og ventet så tilbake til Jerusalem med stor glede. De var stadig tempelet og priset og lovet Gud.» Så her har vi også det rett etterpå. Så det var det siste egentlig Jesus sa til disiplene sine, før han, ikke sant, ble for opp, så å si. Det var jo det at han sa de ordene her, at «Vent på min fars løfte. Det min far har lovt dere, og dere skal bli kledd i kraft fra det høye når Den Hellige Ånd kom.» Så det som skjedde med disiplene var at de var ventet sammen. Og da har vi jo den såkalte pinsedagen, ikke sant? Vi snakker mye om pinse i Norge, vi har pinseferie og alt det. Og det kommer ut fra pinsedagen, på engelsk Pentecostal Day. Og det kan vi sammen i Apostlenes gjerninger, kapittel 1. Og her står det da løftet om Den Hellige Ånd, rett og slett. Og det er bare utrolig mektig det Jesus sier her. Og det er i kapittel 1, vers 8 i Apostlenes gjerninger, så sier han: «Men dere skal få kraft når Den Hellige Ånd kommer over dere, og dere skal være vitner om meg i Jerusalem og i hele Judea og Samaria og helt til jordens ende.» Her snakker Jesus om at vi skal få kraft når Den Hellige Ånd kommer over oss til å være vitne. Sånn sier jeg nå, når jeg er vitne nå, så gjør jeg det i kraft av Den Hellige Ånd. Jeg har fått en salvelse fra Gud til å ta Guds ord, så gjør at det er en dynamisk kraft som flyter ut fra det. Som et eksempel. Men det er at Den Hellige Ånd har lyst til å gi oss kraft, han har lyst til å gi deg kraft. Vi ser når mennesker ut og ber for syke, og de blir helbredet, så det er kraft som strømmer ut. Det strømmer kraft ut av hendene deres. Det strømmer kraft ut av ordene. Fordi at det er Den Hellige Ånd som har kommet over dem, og gir dem autoritet, og gir dem kraft og myndighet til det. Hvis vi ser i vers 5, like for det vi leste i kapittel 1 av Apostlenes gjerninger, så står det her: «For Johannes døpte jo med vann, men det skal bli døpt med Den Hellige Ånd ikke mange dager heretter.» Så det er sånn at det er mulig å bli døpt med en hellig ånd i dåpen. Og hva vil det si å bli døpt med en hellig ånd? Jo, når du blir døpt med en hellig ånd, så blir du døpt med ild. Du får kraft over deg. Og det umulige blir mulig. Bill Johnson, vår gode pastor i Redding, California, han sier: «Den hellige ånd er inni deg for din egen del, og så er han over deg for andre sin del.» Så når du tok imot Jesus, så fikk du en hellig ånd på innsida. Du ble et tempel. Men når han kommer over deg, Den Hellige Ånd, da får du kraft til å gjøre mirakelgjerninger, sånn som Jesus gjorde når han gikk på jorda. Du får kraft til å være et vitne, og du får den ekstra dynamikken i forkynnelsen din, på gata når du er vitne, og så kan du få lov å flyte i åndens kraft. Og vi ser det i Apostlenes gjerninger, så er boka full av beretninger, av mirakler, tegn under, helbredelser, Guds kraft, Guds nåde. Og det er det Gud ønsker å gjøre i dag, så at Jesus er den samme i dag, i går og til evig tid. Jesus har lyst til å døpe deg med en hellig ånd. Jesus har lyst til å gi deg kraft til å være et vitne. Du trenger det. Vi trenger alle sammen kraft til å være vitne, og det får vi ved at vi blir fylt med en hellig ånd, ved at vi kan operere en hellig ånds kraft, ved at vi får kraft og autoritet til det. La oss gå tilbake litt i beretningen her i Bibelen. La oss se på Matteus kapittel 3, vers 11. Her kan vi se hvordan Jesus ble døpt i Den Hellige Ånd. Til og med Jesus trengte. Da kan vi se her i Matteus kapittel 3, vers 11. Så her snakker døperen Johannes om det at han kom jo og døpt mennesker, ikke sant, med forlatelse for syndene sine. De døpte seg jo i Jordans elva, og så fikk de tilgivelse for syndene sine og så videre. De angret seg.
Og her sier Johannes, vers 11, Matteus 3, 11. Jeg døper dere med vann til omvendelse, men han som kommer etter meg er mektigere enn jeg. For han er jeg ikke engang verdig til å bære sandalene. Han skal døpe dere med den hellige ånd og ild. Så Jesus selv skal døpe oss med den hellige ånd og ild. Wow, tenk det. Det er vilt. Jesus ønsker å gjøre det. Han ønsker å komme over oss, og vi skal få denne kraften fra det høye, så at vi kan få kraft av Gud til å være et vitne i hverdagen, så vi kan få kraft av Gud til å forkynne Guds ord, så vi kan få kraft av Gud til å gå i de løftene han har gitt oss, så vi kan få kraft ovenfra til å bare kle oss Guds kraft til å gå ut, helbred syke, vekk opp døde, kast ut demoner, gå i tegn under og mirakler. Det er det Gud har kalt oss til, at vi skal få lov å gå i en radikal tro som troende, og leve apostelens gjerninger, boka igjen og igjen og igjen og igjen og igjen, og leve den boka her. Det er det Gud ønsker for livet vårt. Så la oss lese videre om Jesus. Så, da står det her i vers 13 om Matteus evangeliet, i kapittel 3, at da dro Jesus fra Galilea til Jordan, hvor Johannes var, for å bli døpt av han. Men Johannes ville hindre han og sa, «Jeg trenger å bli døpt av deg, og så kommer du til meg.» Jesus svarte og sa til han, «La det nå skje, for slik er det rett av oss å oppfylle all rettferdighet.» Da lot han han komme. Da Jesus var blitt døpt, kom han straks opp av vannet, og se, himmelen åpnet seg for han, og han så Guds ånd fare ned som en due og komme over han. Wow, så det var tegnet når Jesus var døpt. Ikke sant? Han var døpt av Johannes, og så kom han opp, og så kom det ut en due, flakrende, flygende mot han og satt seg ned på han. Og den dua der var bildet på den hellige ånd. Det var den hellige ånd som kom i form av en due over han. Og så kom den hellige ånd over Jesus med kraft. Og da står det videre her at det skjedde til tegnet Jesus ble døpt i vers 17. Og se, fra himmelen lød det en røst som sa, «Dette er min sønn, den elskede. I ham har jeg velbehag.» Etter det her han her, etter at Jesus fikk den opplevelsen med dåpen, at han ble døpt, så skjedde at han gikk i Guds kraft og gjorde tegner under og mirakler. Jesus var omtrent 30 år når han begynte å gjøre gå i tjenesten sin. Før den tid så er det ikke dokumentert i Bibelen at han gjorde noen mirakler. Og Jesus trengte den hellige ånd for å gjøre mirakler. Den hellige ånd var ikke kommet over ham, for det var ikke hans tid, men nå var hans tid. Så jeg vil også oppmuntre deg til å bare finne ut, nå er det din tid til å bli fylt med hellige ånd, til å bare oppleve det her, at den hellige ånd kommer over deg med kraft, til å være et vitne i hverdagen, til å gå ut og forkynne evangeliet blant mennesker, til å gå ut og bare vise Gud, vise mennesker hvem Gud er, hvem han er, hans storhet, hans kraft. For det står i min Bibel at Guds ord består ikke bare av ord, men av kraft, dynamis, power på gresk. Kraft til å gjøre vann om til vin. Kraft til å kaste ut demoner. Kraft til å helbrede syke. Og kraft til å bare gå i Guds herlighet hvor vi enn er hen og vandrer hen. Det er det Herren ønsker å gjøre med livet vårt. Han ønsker å bruke oss som et redskap. Og den hellige ånd som er i deg ønsker å komme over deg og flyte gjennom deg med sin kraft og med sin herlighet. Så ser videre her. La oss se på det her. Johannes kapittel 8, vers 37. Det er veldig interessant. La oss se på det. La oss prate i Johannes vers 8. Bibelen er stor, altså. Ta litt tid og blav til. Ja, der har jeg funnet frem til Johannes kapittel 8, vers 37. Titter mine her, løfte om den hellige ånden, og står det. På den siste dagen, den store dagen i høytiden, sto Jesus frem, ropte ut og sa, «Om noen tørster, han skal komme til meg og drikke. Den som tror på meg, som skriften har sagt, ut fra hans indre skal det flyte strømmer av levende vann. Men dette sa han om ånden, den som skulle bli gitt dem som trodde på ham. For den hellige ånden var enda ikke gitt siden Jesus enda ikke var helliggjort.» Så det her talte Jesus om mens han gikk på jorda. Men så var det sånn at for at vi skulle få den hellige ånd, så kunne vi ikke ha Jesus. Derfor dro Jesus opp til himmelen. Og så sa han til disiplene sine, i Johannes 14, 15, 16, så sa han til dem, «Det er til det beste for dere at jeg går bort. For hvis jeg går bort, skal jeg sende talsmannen til dere. Og når talsmannen kommer til dere, så skal han gi av det som er mitt og gi det til dere. Han skal ta det som er mitt og gi det til dere. Og han skal veilede dere til hele sannheten. Han blir som meg.» Så vi har egentlig fått Jesus via den hellige ånd som er kommet i oss, og så får den hellige ånd lov til å komme over oss med kraft til å gå og være et vitne i hverdagen, til å operere under, tegn, mirakler og Guds herlighet.
Som sagt så er den hellige ånd, han er ikke bare et kraftredskap, han er en person som jeg snakket om litt tidligere. Han er en person vi trenger å bli kjent med, vi trenger å ta oss tid til ham. Måten jeg personlig ber til når jeg snakker med en hellige ånd, som bruker å ta ut hendene mine sånn, så sier jeg til han, hellige ånd, kom og fyll meg opp med kraft. Hellige ånd, takk for alt du har gjort i dag. Hellige ånd, takk for at du er så fantastisk. Og så ber jeg med en hellige ånd, så sier jeg, hellige ånd, kom. Og når jeg sier hellige ånd, kom, så skjer det ting med kroppen min. Jeg kan føle av og til nesten som en vind som kommer over meg og varme, som bare legges over ansiktet mitt. Jeg kan føle at kroppen til begynner å riste av Guds kraft, for at den hellige ånd bare kommer over meg. Og så inviterer jeg den hellige ånd til å komme. Og den hellige ånd, han er en gentleman. Det er ikke sånn at han bare kommer sånn. Vi må invitere han inn. Han er som en gjest i stua som sitter, så må vi si til han, hei, kom, kom på kjøkkenet, kom og vær med meg, kom og heng. Sånn er den hellige ånd. Han trenger at vi tar inch. Han tar ikke inn selv. Han er til stede, men han venter på at vi som troende, altså, let us dance, altså. Dette er rått. Han venter på at vi som troende bare skal si til han, kom, Helligånd, kom og møt meg, kom og erfar meg, kom og fyll meg, kom og vær med meg, Helligånd. Helligånd, jeg vil være med deg. Helligånd, jeg vil kjenne deg. Helligånd, kom og møt meg, det er det han lengter etter. Og vi har fått den Helligånds gave når vi har kommet til tro, og så kan vi få dåpen i den Hellige Ånd. Det er ikke alltid sånn at når vi blir døpt i vann, at vi blir døpt i den Hellige Ånd. Så dåpen i den Hellige Ånd er en kraftutrustning som skjer. Av og til skjer det når man blir døpt, og av og til skjer det ikke når man blir døpt. Det skal vi ta og lese mer om her i Skriften. Så følg med. Come and talk. Følg med på det her. I Apostlenes gjerninger, kapittel 19. La oss se på det. Apostlenes gjerninger, kapittel 19, la oss lese det. Han Paulus er i Efesus. Og det skjedde mens Apollos var i Korint at Paulus kom til Efesus etter å ha reist gjennom de øvre distriktene. Og da han fant noen disipler der, sa han til dem, «Fikk dere den hellige ånd da dere kom til troen?» Da sa de til han, «Vi har engang ikke hørt at det finnes en hellig ånd.» Og han sa til dem, «Hva ble dere døpt med?» De sa med Johannes dåp. Da sa Paulus, Johannes døpte med omvendelsesdåp, og han sa til folk at de skulle tro på han som skulle komme etter han. Det er på Messias Jesus. Og da de hørte dette, ble de døpt til Herren Jesu navn. Så det er utrolig viktig at du forstår hvem den hellige ånd er. Så Paulus forventet det, han spurte dem, har dere fått den hellige ånd? Har dere fått den hellige ånd? De disiplene de hadde den hellige ånd når de kom til tro, han var på innsiden, men han var ikke over dem. Så derfor spurte han, har dere fått den hellige ånd? For Paulus visste at han kunne ikke gjøre noen ting uten den hellige ånds kraft. Han kunne ikke være den han var kalt til å være Gud uten hellige ånds kraft. Derfor trengte han det. Derfor trengte han den hellige ånd. Og da står det videre her i vers 5 i kapittel 19. Da de hørte, og da Paulus hadde lagt hendene på dem, kom den hellige ånd over dem, og de talte med tunger og profeterte. De talte med tunger og profeterte. Så ofte er tegn på at den hellige ånd er kommet over deg, er at du taler i tunger og profeterer. Hva vil det si å tale i tunger? Jo, det vil si å tale hemmeligheter i ånden. Det vil si at du får ord fra Gud, så du bare taler ut i tro. Og så bygger du det selv opp. Og det er utrolig mektig ting det, å bli fylt med den hellige ånd, og bare oppleve både profetering og tungetale. Det skal vi ta og snakke om en annen gang. Så her ser vi bare hvordan det gikk til, rett og slett. Hvis vi også ser i kapittel 18 her, vers 17, så som vi ser her i Apostlenes gjerninger, så fikk de den hellige ånd, og Paulus la hendene på dem. Derfor er det enkelte måter vi kan motta den hellige ånds kraft på, nummer 1, gjennom håndspåleggelse av en som har det, en du vet, har tungetale, kan profetere, legg hendene på deg, og så mottar du en overførelse av den hellige ånds kraft, bam, så har du det. En annen måte å få det på i tilbedelse. Du kan være i tilbedelse på en møte, så kan du si, Hellige ånd, kom over meg, så kan han komme over deg ved å be om deg selv. Så det er rett og slett Jesus som gjør det. Enten så gjør han det gjennom mennesker, fordi vi representerer Jesus, eller så kommer han bare utenom og bare, vuff, kommer med sin kraft. Og vi vet at kjennetegnene på det her er tungetale, det er at man profeterer, men så er det også en tell ting som er kjennetegnet på dåpen i den Hellige ånd. Det har den Hellige ånd over seg, og det er kraft.
det at du snakker med kraft, det at du har kraft over deg, du har en utrustning over deg som du ikke har fra før. Det kan vi se med Peter i Apostlenes gjerninger, han sto opp liksom, frimodig som bare det, og talt ut, første tale, Apostlenes gjerning kapittel 2, og smukk, 3000 stykker kom til tro av det han sa, fordi han jobbet med en hellig ånd. Så det som at den hellige ånd ønsker å være med deg på gata, den hellige ånd ønsker å være med og peke på hva som er riktig, hva som er feil, og den hellige ånd ønsker å veile deg til hele sannheten. Han ønsker å ta av det som tilhører Jesus og gi det til deg, og bare la deg få lov å bære det, leve det, bo i det, bo i Guds kraft og bo i Guds salvelse. Det er den hellige ånds hjerte. Det er det han har på hjertet for oss, og det er det han ønsker å gjøre. Og det er bare så utrolig mektig når den hellige ånd kommer over oss med sånn kraft, med sånn autoritet, og at vi kan få lov å ta del i det. Så derfor er det viktig for deg at du åpner opp øynene til deg og innser det at Gud er Gud far, Gud sønn og Gud den hellige ånd. Og skal du ha kraft i kristenlivet ditt, så trenger du den hellige ånd. Og ofte i menighet i dag så ser vi at menigheter har programmer. De har programmer. Og så er det ikke rom for den hellige ånd, så vi trenger rom for den hellige ånd, vi trenger å invitere han. Vi trenger å si, hellige ånd, kom på rommet. Når vi er på rommet og ber, kan vi si, hellige ånd, kom og fyll meg opp. Hellige ånd, kom og vær sammen med meg. Dåpen i den hellige ånd er, ja, det er et engangstilfelle å bli fylt med kraft, men vi trenger igjen å døppes, og bare komme og bare soak og bli marinert i Guds kraft, dag etter dag etter dag etter dag etter dag. Og bare la den hellige ånd komme over oss og forny oss, sånn at vi blir bygd opp i vårt hjerte, sånn at vi kan få lov å bare gå og vandre i Guds kraft, så vi kan få lov å være bærer av Guds herlighet, så at vi kan få lov å representere Jesus på jorda med Guds dynamiske kraft. Hvis Jesus trengte en hellig ånd til å fungere på jorda, hvor mye mer trenger ikke vi mennesker av Adam å fungere på jorda? Det trenger vi virkelig, og det får vi via den hellige ånds kraft. Så nå skal jeg be for deg som ser på. Jeg skal be i tro om at du skal få et møte med en hellig ånd. Jeg skal be i tro om at du skal bli fylt opp med kraft. Jeg skal be i tro at du får tungetale. Og jeg skal be i tro om det her. Så bare strekk ut hendene dine sånn og hold ut hendene. Så skal jeg be Gud om å komme. Kjære far i himmelen. Jeg ber akkurat nå at du skal sende en hellig ånd over alle de som ser på. Jeg ber her at du skal døpe dem med en hellig ånds kraft og ild i Jesu navn akkurat nå. La din ild falle ned over dem. La din kraft komme over dem. La din styrke komme over dem. La din salvelse komme over dem. Og bare kom og møt dem. Bare la dem få et møte med deg. La dem få lov å kjenne hvor god du er. La dem få lov å kjenne på din kraft. Jeg ber Herre du skal komme. Legg hand på hjertet ditt nå. Jeg ber Herre du skal komme med kraft akkurat nå i Jesu navn. Gjennom linsa, gjennom TV-en, gjennom skjermen, gjennom data, gjennom iPad, gjennom iPhone. I Jesu navn akkurat nå. Og fyll opp med kraft. Jeg tal til ånden i Jesu navn. Bli fylt opp i Jesu navn. Herre, bare kom. Hellige ånd, kom over dem. Å, fyll dem opp, Herre. Fyll dem opp med kraft i Jesu navn. Kom, Hellige ånd. Kom, Hellige ånd. Kom, Hellige ånd, og fyll dem opp. Kom, Hellige ånd, i Jesu navn. Kom. Kom, Hellige ånd. Bare ta imot. Bare si med meg, Hellige ånd. Takk for at du bor i meg. Takk for at du fyller meg opp akkurat nå. Takk for at du kommer over meg. Takk for at du fyller meg med kraft. Og Jesus, takk for at du døper med den hellige ånd. Jeg tar imot det akkurat nå. I Jesu navn. I Jesu navn tar jeg imot det. Amen. Kjempefint. Da ba vi for deg. Amen. I Jesu navn. Se på det igjen. Og bare etterjage det her med dåpen i den hellige ånd. Etterjage å få det. Streve etter det. Gå etter det. Søk Gud for det. Det er hans hjerte for deg. Så Gud velsigne masse videre. Takk for at du så på denne undervisningen her.